Etter I kvalifiseringen. Han har gode forhold, stjernen. Kommer bra ut over skia sin her. Ja, og så ser vi der at han ikke høyt over bakken, men det kan bli langt allikevel. På Andreas Stjernen, han går forbi Anders Fannemel, og han har virkelig grunn til å juble. Og det har også publikum her. Rundt 10.000 på plass I Vikersund. Lengden her på Stjernen, han legger på fra kvalifiseringen. 249 meter. Se her, han nesten ikke høyde, men så tørrer han å ligge ordentlig over skia sine hele veien. Han vet at det trøkket kommer, at den skal stikke ut av bakken. Har så mye selvtillit, og han kjenner den bakken her godt nå. Har masse hopp langt ned. Se på den mannen her da. Ja, det var et godt skihopp, Andreas. Ja, og så blir han trukket for landingen da. Men 17 og 2 ganger...